Ny tur, og nå er jeg på Finnmarksvidda. Det er 5. juli 2023, og endelig tilbake her. Det er godt å komme tilbake på vidda. Så nå skal jeg flyge ut på Vestvidda, en 7-8 mil nord for Kautokeino. Jeg har faktisk vært og fløyet før i dag, for jeg skulle fly ut tidligere i dag, men på grunn av lavt skydekke og tåke så måtte vi snu når vi var nesten fremme. Så da blir det et nytt forsøk i morgen formiddag. Det er meldt gode værforhold, så jeg tror det blir suksess at det kommer frem. Jeg skal flyge til et vann som heter Mokkejavre, og der i området er det mange flotte fiskevann som jeg skal prøve meg på. Det er røyevann i området der. Og så skal jeg etter hvert paddle ned Niviljokka mot Kautokeino, som er målet. Nå gleder jeg meg bare til å flyge ut og komme i gang med turen. Da skal vi gjøre et nytt forsøk på å fly innover til Mokkejavre. I dag er det oppholdsvær og høyt skydekke, men det kan være et annet problem, og det er vind. Men snart kommer piloten, og da får vi høre hans vurdering om vi kan ta av eller ikke. Yes, da landet vi på Chalmajavri. Det var for mye vind til å flyge inn til Mokkejavre som jeg hadde tenkt. Så her er det litt vind og regn, og det var det jo selvfølgelig ikke meldt. Den her makrisa der, den har stått ute i hele natt, men dessverre null fisk. Og det var også resultatet i går. Jeg brukte 5-6 timer på fisking i sjøen her, Chalmajavre, og i 3 mindre vann litt høyere i terrenget. Men det var resultatløst, og jeg har jo basert meg på at jeg skal få litt fisk på denne turen, sånn at det skal være en del av maten. Så jeg får bare håpe at det endrer seg, for jeg vil ikke ha det at det skal se sånn ut etter at makken har stått ute. Og jeg prøvde altså alt jeg har av sluker, og til og med flue og makk, men det forble resultatløst. Så jeg får bare håpe at fiskelykken snur seg etter hvert. Jeg befinner meg nå med Chalmajavre, og det er fantastiske forhold. Det er lett skyer, sol, fin liten bris å holde mygga unna. Og jeg skal nå begynne paddlinga sørover mot Kautokeino. Den turen regner jeg å bruke et par uker på, for jeg skal ta meg god tid til fisking og slappe av. Det blir en god del utstyr som skal være med når man skal både paddle og bære. Og alt skal pakkes
for både bæring og paddling. Så når man ser på den mengden som ligger der opp mot 50 kilo, så lurer man jo hvordan man skal få ting på plass, men det går. Jeg har vært på mange sånne her turer, og det er utrolig hva man klarer å få med seg når man pakker på rett måte. Så nå er det å få luft i packraften og utstyre pakka og komme seg i gang med paddlinga. Det er virkelig frem til. Pakking av packraft det er ikke så veldig komplisert, men det er en del ting som er viktig å tenke på for oss å gjøre det til en bedre opplevelse, og ikke minst en sikrere opplevelse for seg selv. Og det første man må tenke på, det er jo å få balanse i båten, sånn at man reduserer risikoen for velting hvis man skal på elvepadling. Og packraften er jo veldig lett, og så kommer jo da vekta av paddleren selv bake, og så vekta av sekken fremme. Og da bør den være montert sånn cirka sånn som det der. Og for å feste den på packraften så bruker jeg kun 2 stropper. Det er nok med 2 stropper. Jeg bruker litt lange stropper på litt over 3 meter. Og så skal den være festet sånn at den beveger seg med packraften. Det må ikke være så løst at sekken ruller under stroppen. Da kan du fort få ubalanse. Så jeg bruker, det er viktig å ha en packraft med mange festepunkter. Det gjør det mye enklere. Den der bakerste stroppa, den surrer noen ganger rundt håndtaket på sekken. Og når jeg da strammer til, så sitter den. Den fremste, den slår jeg bare rett over sekken. Og da er det her godt nok. Og så en annen ting som er viktig å tenke på, det er jo på elvepadling når man skal bære, så skal sekken være montert denne veien. Sånn at når du kommer dit du skal bære, så tar man bare sekken og packraften på seg. Slipp noe ompakking eller gjør noe. Det er bare rett og slett å få sekken og packraften på ryggen og bære. Det er veldig tidsbesparende. Og så har jeg jo teltet som bruker å feste bak på sekken når jeg bærer, uten packraft. Det bruker å feste sånn, og så hvis det ikke er så lang bæring, så tar jeg bare det i hånda. Og så når det kommer til åra, så liker jeg å ha en sånn spiralstropp som gjør at skulle jeg miste taket i den under fisking eller sånn, så forsvinner den ikke. Mange liker ikke den løsningen der, men jeg liker den veldig godt, for da er jeg sikker på at jeg ikke mister åra når jeg blir distrahert av fiskestang og fisk og sånn. Og skal man ligge i ro og fiske, så bruker jeg eller når man skal gå på land, så bruker jeg bare å ta åra inn sånn, så sitter den fint. Da fer ikke den noe plass. Og så, hvis man skal fiske, packraften egner seg jo veldig godt å fiske fra. Det er ikke noe problem. Man må bare være forsiktig med sluken, sånn at man ikke setter hold. Men det skal mye til. Stanga er lur å feste i et tau, sånn at den ikke forsvinner. For det kan være fort gjort at det skjer et eller annet hvis du bare legger stanga opp på spruttrekket, og så plutselig så detter den over bord. Så det er noen enkle tips i forhold til pakking. Og når det gjelder packraft i seg selv, så finnes det jo mange varianter. Og jeg har jo brukt de som Lars Monsen og Kipara har utviklet i fellesskap. De er veldig bra. Nå er jo det kommet en versjon i Kevlar. Og reklamen sier at den skal være nesten skuddsikker.
Så det får vi nå se. Den her er helt ny, så jeg skal teste den ut på denne turen. Hvis man driver med elvepadling, så er jo packraft forbruksvare. Altså du kan holde liv i den lenge med å lappe og reparere, men den får skader. Er du snill med packraften, så kan den vare så lenge som du vil. Ellers i forhold til sikkerhet, så må redningsvesten på. Og skal du paddle tøffe elver, så kan det være lurt å ha med seg en hjelm og sette den på hodet. Så nå har jeg pakket og gjort klar for årets, eller sesongens første packraft-tur. Og først er det innsjøpadling, og så venter elva, Kalmenjokka. Så det er bare å komme seg i gang. Da er jeg kommet til utløpet av Tjalmøyjauret, og idyllisk plass her. Det renner ikke mye vann i den elva der, ganske lite vannføring, men jeg håper at det er nok til at det flyter gjennom med packraften. Og så blir jo selvfølgelig elva større jo lenger ned i vassdraget jeg kommer, når sideelven kommer inn. Så da sier jeg farvel til Tjalmøyjauret, som er en veldig flott innsjø uten fisk. Det går nesten ikke an å ha det bedre. Stilleflytende Tjalmøyjokka de første kilometerne her. Det er liten bris. Mygga har selvfølgelig ikke klart å komme seg ut på elva her. Det er rett og slett helt supert. Det er mange sånne her karakteristiske sandbanker der elva graver ut i morenehaugene langs elva her. Så da har det nok vært betydelig større vannmasser enn det nå. Jeg trodde først at jeg hørte samiske trommelyder i vannkanten. Og så var det en tomboks som lå og laget lyd i bølgene. Og er det noe jeg hater å se ute i naturen, så er det folk som slenger fra seg sånn som det her. Det er helt unødvendig, og det er forsøpling, og det ødelegger jo opplevelsen for andre som kommer på tur. Så den her tar jeg med meg, så er det litt mindre søppel i naturen. Så lite vann at jeg måtte lette packraften for å la den flyte nedover. Det ser ut til å være en god taktikk. Man blir stopp i utløpet der nede, for der er det så steinete. Men det var en god taktikk å gjøre det på denne måten. Sparer meg jo for et godt stykke med bæring. Da har det som absolutt ikke skulle skjedd. Jeg har fått en rift i packraften, så den er punktert. Det er en veldig liten skade, men det er jo veldig irriterende. Så da er det frem med lim og lappesaker, og så skal nok det der gå bra. Det er ikke krise for turen, men det er jo selvfølgelig veldig irriterende som en helt ny packraft første dagen. Jeg skjønner ikke helt hva som har skjedd. Jeg har ikke gjort noe annet enn det jeg bruker å gjøre, og
den har vært gjennom I dag, det skal den tåle. Men det må jo selvfølgelig ha vært en veldig skarp stein en eller annen plass. For det har jo vært grunn, det har jo tørt seg ned I noen plasser. Så da det bare å få jobben gjort og få reparert. Så går nok det her bra. Så sånn ser det ut når jeg reparerte. Jeg har gjort det sånn som det skal gjøres med lapp I samme type materiale som packraften. Og så har jeg bare satt lima over med gorillateip for å så få lappen klemt ordentlig ned I limet. Rikelig med lim. Så får vi se I morgen da, om det tett. Men det der en liten skade, og det skal ikke være noe stort problem. Så jeg går ut ifra at båten tett I morgen.